Reglene nesten akkurat som I vanlig sjakk, så jeg kan bare si for deg underveis når det kommer noe annerledes. Nå tror jeg kan sette sjakkmatt I neste trekk her. Da det sånn at jeg sier vri om. Og så flytter jeg dronninga opp der. Og så det... det sjakkmatt, eller? Nei. Det ikke sjakkmatt? Men hvis det vri om sjakk, ja. Så kan jeg vri den tilbake. Sør du også. Hadde ikke trodde han skulle tenke så langt. Du kan jo kanskje ta en remi, da. Jeg fornøyd med remi, hvis... Ja, men skal vi ta det, da? Remi! Jeg sto meg mot Magnus Carlsen! Det helt utrolig. Jeg tok poeng mot Magnus Carlsen I biomsjakk, som enda vanskeligere enn vanlig sjakk.